Sånn, dette er bra, ikke sant? Litt da. Ja, det er bra, altså. Vet du hva slags frukt er i dag? Du husker veien, eller? Ha det bra, det var veldig fint her. Ha det, ha det. Ja, nå skal vi jobbe. Ha det, ha det. Ha det, ha det. Jeg husker til første klasse, det Ingunn. Åja, der du oppe. Oppe, ja. Du er liksom rett opp, så til helt til venstre. Men i denne bygden. Det er det. Ja. Lykke til. Er det 2B? Ja. Jeg heter Heidi. Ja. Har ikke du vært her før da vi gikk i første klasse? Ja, husker dere at dere fikk besøk av meg da? Jeg tror det. Husker dere hva jeg fortalte? Ja. Og spøkelseshistorien. Spøkelseshistorien, men hvilke spøkelse da? Jeg kan huske du fortalte om en apen i... Jeg ville ha saft. Kun noen fyller. Sko hadde han ikke på bena, og mat hadde han ikke å spise. Det eneste han hadde, det var en hvit ost. Og denne hvite osten hadde han i lomma si. Og når man er så fattig, så må man dra ut i verden og skaffe seg et arbeid, tenkte gutten. Så han dro ut i den store, vide verden for å få seg et arbeid. Og han gikk langt, og han gikk lengre enn langt, til han kom til en stor skog. Og når han gikk inn i denne store skogen, så traff han på et stort, fælt, farlig... troll! Men gutten var... Høna var vrikke litt på rumpa og... Ba, ba, ba! Og ut av høna så kom det et egg. Oi! Sa den gamle fattige mannen. Et egg! Åh! Vær så snill, jeg har ikke spist egg på mange år. Kan ikke jeg få det egget der? Kanskje en totre til? Så kan jeg spise meg mett for en gang skyld. Få det egget? Ja, men altså, hva skulle jeg spise da, da? Svarte her, venninna. Du får heller gå hjem til hanen din, så får du lære den å legge egg. Ja, men det er... Kan dere nevne noen høydeøyeblikk da, fra dagens fortelleratsia? Høyde. Ja, høyde. Og vår egen fortreffelighet, da. Det er jo egen fortreffelighet. Selvfølgelig. Ja, jeg tror enøye, toøye, treøye. Og gutten som er så god til å spille på trommet. Hvor fortalte du det, Nathjoden? Enøye og toøye, treøye fortalte jeg i 5. klasse. Og den andre i 3. klasse. Ja. Masse forskjellig? Ja, masse. Gutten som spilte i Huldrebrølløpet i 2. klasse. Det var ordentlig. Det var en fin gjeng. Mm. Og så har jeg fortalt Kjæringen mot strømmen og Herremannsbrudet. Det har jeg fortalt i dag. Lusa som var så fælt å ete for førsteklassingene, de var jo veldig søte og med. Og så fortalte hun der prinsessen som skulle velge mellom 3 prinser, faktisk resten av dagen, tror jeg. Fordi de hadde så mye store klasser i dag. Vi har fortalt fra 1. til 10. i dag, for den som er interessert i å vite det. Ja. Hva fortalte du da? Vi har det. Du? Ja, vi, ja. Ja. Jeg har fortalt da mine gode gamle, nesten pinlig å si det. Neida. Det er da Tikki Tikki Tembo, hundevalg. Jeg vil ha saft. Hvilken dilemma-fortelling fra King som har fått? Det med Kali. Hæ? Hvilket hode som tilhører hvilken kropp? Kali. Nei, for guds skyld. Det er jo den første vognen da, det. Er du på henne? Ja. Smørbok? Nei, det er ikke. Eller den der kjæringen mot strømmen, kanskje? Ja, ja. Nei, ja. I dag blir det litt forvirret til alle historier som dere har fortalt, men i dag så fortalte jeg altså kjæringen mot strømmen jeg mot for 9. klasse. Og 9. klasse, eller den er jo så lang. Men jeg rotet meg jo bort på skolen der, et litt øyeblikk, så jeg tenkte at kanskje jeg skulle
ikke så langt, så den, men da jeg var på vei ut, så var det en av en som ropte, vi kan føre deg til. Ja, så da, det eneste jeg kom på som I farten, I og med at jeg ikke helt hadde tenkt gjennom der, var jo den her slogen stod det et hus. Men det var suksess, altså. De var veldig med, og alle brøla ut når det var store hus. Og, ja. Nei, så jeg kan anbefale det. Mm. Min klasse noen tøffinger. Ja, så moralen liksom bare man står på sitt, så kan man få til alt. Ja. Ja. Selv i skogen står et hus som beregnet på barnehagebarn. Ja. Ja, men den funker jo alt, det sikkert på. Jeg tror det jo en sånn fasthistorie. Tror du ikke det? Absolutt. Ja. Mm. Har du noen sånne ideer? Historier? Historier om historiene? Nei, om hvordan vi gikk. Oi, jeg kjenner helt blank. I huet. Ja, da skjønner du. Kanskje du har fortalt som gjør bok også? Vi så liksom ganske normalt bygget ut hele gjengen sin, så hører sånn mer eller mindre variasjon. Ja, men liksom, ja, så jeg fortalte dem, så det gjorde litt, så det veldig mer. Ja. Jeg synes det veldig gøy å fortelle for ungdomsskolen, jeg synes det veldig sånn. Ja. Det akkurat som det når veldig inn. Jeg skulle jo fortelle den her Berg-Rosa-historien min. Ja. I 9. Nei, det var i 8. Jeg fortalte den her I skogens hus, kanskje. Ja, og så var det 9. 9. Var Berg-Rosa. Og der når jeg kom inn, så var det veldig liksom, mye som skjedde. Mm. Og ingen var på plass eller noe som helst. Så jeg tenkte at hvordan skal det her gå? For det stod seg å ha fortelle. Men de roet seg gitt og var helt vel. Sykdom kan enda være dypt at de var skikkelig kjedet seg veldig. Men det så ut som de var med også. Sang du da, du? Jeg sang litt, eller jeg brukte melodien og...